Merrell Mobe Flight er en videreutvikling av en kjent turstøvel fra Merrell med samme navn. Det er en stabil og godt dempet løpesko for terrenget. Den har et godt grep som gir deg trygghet på et variert utvalg av underlag. Og selv om skoen er godt dempet og polstret, så har den en relativt lav vekt på ca. 300 gram i størrelse 44 og 2/3. Overdelen er i et vevd materiale. Pløsa er integrert i skoen, som sikrer en god og stabil passform. Den er forholdsvis romslig, og det gjør at den er behagelig på lange turer. Mellomsålen Merrell Float Pro sørger for raus demping. Hælen er 30 mm høy, og forfoten er 20 mm høy, noe som gir 10 mm dropp. Vibram Eco Dura-sålen har 3 mm knaster, som gir godt og forutsigbart grep, både på løs grus, hardpakket sti, snø og svaberg. Kombinasjonen av yttersålen og mellomsålen gir foten god beskyttelse på steinete underlag. Merrell har stort fokus på bruk av resirkulerte og veganske materialer i sine sko. Både overdelen, lineren, sålen og lissene er laget av resirkulerte materialer. Med en veiledende pris på 1400 kroner er Merrell Mobe Flight en prisgunstig og solid modell til lange turer på variert underlag. Oppsummert er Merrell Mobe Flight en forholdsvis lett og stabil løpesko for terrenget. Den gir godt grep på alt fra løs grus til snø og svaberg. Så er det en prisgunstig modell.